Hallo, og velkommen tilbake til Scribblenauts. Vi skal gå inn her. Det ser veldig skummelt ut. Så jeg er litt skeptisk. For å si det mildt. Grave Manor, heter det. Ok. Så... det er Bartimeus, jo. Hei. Så koselig. Spøkelse. Jeg tror jeg blir jo trives her. Jeg håper han ikke har tenkt å begrave meg. This coffin brings things to life. Ok. Hva skjer? Oi, hvorfor får ikke jeg se liksom... Ok, sånn. Jeg liker at det er skatteskiste der. Ok, så... Det verste er at jeg har lyst til å spåne fram noe som er dødt nå, bare for å se om det blir levende. Skeleton? Det er ikke sånn det skrives. Skeleton? Det kommer sikkert. Nå, faktisk. Så her så putter vi han oppi der. Oh my god! Han kommer seg ikke ut derifra, da. Kan vi ordne trapp til han, eller en rope ladder, skal vi se. Kommer du opp nå? Se, du kan klatre på den. Jeg kan pette han. Vart han glad? Jeg vet ikke om han er slem en gang. Han er undead. Nice. Bare for å være det. Det vi kan gjøre. Vi kan putte på han vinga. Da kommer han seg ut derifra. Ei! Jeg skrev jo at du var nice. Jeg føler jeg trenger den. Skal jeg prøve å pette den igjen? Nå ble han glad. Ble han annerledes nå? Jeg tror ikke han vil angripe meg. Nei! Har du sett? Jeg har fått med en kompis. Hei! We would love something to play with. Ok. Vil du ha en øks? Oh my god, de ble... Ok, de kunne ikke leke med det. Ghost dog. Oi! Det meste øksa. Jeg hører noen som søv. Ok. Can you see your reflection? Nei. Betyr det at jeg er en vampyr? Åh, den er skitten! Rinn! Ok, jeg har en ond tvilling. Hei. Han var litt større enn meg. Hvorfor er det? Ok. Du! Vet du hva? Fy! Oi, ups. Var snill. Skal jeg prøve å pette han? Ikke vil slåss. Au! Fy! Slem! Åh, det var den der tingene. Modern?
Ok, vi må prøve en ting til her. Friendly. Friendly. Jeg tror det er sånn det skrives. Ok. Han har vært ikke vennlig. Men han er veldig, veldig glad da. Jeg vet ikke om... Er du snill nå? Jeg tror det. Ok. Så du har et problem med. Deliver me from evil. Vel, han der ser da snill ut, gjør han ikke det? Tenkte å gi han en øks, men det er kanskje ikke så lurt. Remove? Kan jeg bare fjerne han? Eller har han noe kanskje som jeg... Exorcist? Er det sånn det skrives? Nei. Exorcist? Jeg vet ikke. Skal vi prøve? Det var en C på den første døra. Ah, ja, det var ganske lik han da. Oh. Jeg tror vi må angripe han. Oh. Beklager, demonfyr. Jeg likte vingene dine da. Jeg vet ikke. Oh. Hvorfor kom det... What? Har jeg... Continue. Må jo... Nei, ok. Jeg har gjort det her likevel. Hvem som angrep meg? Er det eksorsisten som er slem? Ok. Jeg vet ikke helt hva som skjer her, men han der har en bok. Altså, jeg tar ifra en bok, ja. Kan jeg fremdeles gjøre ting? Jeg vet ikke om... Hvis da slo han... Oh? Er du slem, dude? Nei. Jeg tror det ordnet seg. Jeg kan... Jeg vet ikke. Hvordan kommer jeg meg ned her? For der kommer jeg meg opp. Jeg kan gå opp i peisen. Hvorfor kan jeg ikke komme opp her? Det var veldig ulogisk. Vi kan også se... Er det her? Ok. Den søte edderkopp er oppe. Og noe her. Han ble med oss, trenger å hjelpe. Nede i kjelleren så er det faktisk ingenting. Jo, der er det noe. Hva de er for noe? The flames keeps me trapped down here. Hva er det der for noe? Så det, de her flammene. Oh my god, han der var creepy. Jeg vet ikke. Jeg tror vi prøver å gå opp først. Oi! Helt hit opp. Hei! Var ikke dere hjelpt i sted? Mix. Og mux. Ok. Edderkoppen. Jeg har lyst til å være mer skummel. Kan vi bare gjøre han stor da? Big pink spiky. Jeg vet ikke om det er sånn det skreves. For jeg tror det er spike en E i stedet for. Au!
Ok, den drept masse... Er det på pumpen? Au! Nei! Hva snill, hvorfor er alle her slemme? Jeg forstår det ikke. Går det bra, Mox og Mix? Ja, ok. Hvordan kommer jeg... make the attic a bit more spooky. Ok. Jeg kunne komme meg opp hit. Kan jeg komme meg ut her også, eller? Nei. Hva vi kan putte inn i her for å gjøre det mer skummelt, da? Drage! Oh, han så ikke snill ut. Oh my god, jeg setter på han! Han var så søt! Ikke angrip meg, er du snill? Ok, jeg er redd. Jeg går bort herifra. Hvordan kommer vi ut av han? Reanimate me. Ok. Så jeg kan bare gjøre sånn. Alive. Levende. Oh. Ha det, Bartimeus. Oh, ja, ok. Du skulle bare dit bort. Ok. Han så snillere ut enn han, Bartimeus. Ja. Skal vi prøve å gå inn her? Åja, ok. Og jeg dro ut pipa, selvfølgelig. Hei. Så, den der tingen. Let's have a party. Ok, hva heter de som spiller på piano? Pianist? Ja. Hei! Oh, wow. Hun hadde tentakler. Det der ser ut som... Cthulhu. Oh, wow, hun var skikkelig redd. Hvis vi skriver at hun er brave. Så hun er tøff. Jo. Oh, wow, hun ser på Cthulhu. Ja, det er Cthulhu. Jeg vet ikke om det er sånn når jeg skriver det, men... Bigfoot. Monster. Hvem er du? DJ? Ja, ok, ok. Cesalia? Jeg vet ikke helt hvordan man sier det. Behemoth? Jeg vet ikke. Hva er det han her nede, da? For... Det er liksom... Jeg vet ikke helt hvordan, om man... For han sa at det var flammene som... holder han fanget der. Og så fjerner man flammer. Vann! Kan jeg bare gjøre sånn, liksom? Oh, wow. Kan jeg gi det til han? Jeg vet ikke. Skal vi prøve TNT? Tingen er at man må liksom... tenne på den, sant? Magic broomstick. For det kommer jo ikke ned her på noe vis. Nei, det går ikke an lenger dit bort. Hvis vi gjør han motstandsdyktig til flamma eller noe sånt der. Flame... Åh, hva det heter? Jeg vet hva det var, og så sa jeg det på norsk, og så nå var jeg borte.
Repellent. Det så ikke rett ut. Favorite fabric facial. Far seen. Så gjør sånn ett ord går det an. Flame breathing, flame proof. Det skulle jo egentlig fungere, synes jeg. Hva han gjør med det? Ok, han liker ikke flamma. Det ligger TNT her nede da, som du kan tenne på også. Se hvis du bruker den. Ok, water hose. Her. Skal du kanskje sprute på den? Nei, jeg vet ikke. Men det virker som at han har det greit.